Jeg tror vi bare begynner med å ønske folk velkommen. Opptaket blir også lagt ut på YouTube, og før jeg sier alt for mye, det her er jo da en intensjon fra vår side å utvide da oppgradert, som tidligere bare har vært en gang i måneden i opptak, til å bli en kortere seanse i torsdager nå fremover, inntil videre. Vi vet jo ikke hvor lenge det her vil vare. Og da inntil videre så kommer vi da til å fikle litt da med noen produkter og dingser og tjenester som, jeg håper å si, vi har ikke så mye penger å kjøpe for om dagen. Men noe... Nei, roter i skuffer og skap. Ja, men noe blir det. Har du lyst til å begynne, du, eller? For du har satt opp noen punkter her i Google Docs-et vårt. Ja, Google Docs-et vårt. Skal vi ikke ha den der... Nei, du har tatt bort den nå. Jeg er så glad i den når du sier at du pitcher sånn når du snakker. Hei, velkommen til opp... Hei, jeg heter Transfetter. Ja. Hvis vi bruker for lang tid innledningsvis, så tenker jeg folk bare tenker, nei, vet du hva, det her gidder jeg ikke. Så jeg foreslår, vi går rett på sak. Vi går rett på samme vibe. Jo, jeg har skrevet opp et par ting, og det er jo en rar situasjon vi er i nå. Det begynner man jo nesten å bli litt lei av, men å si. Men det er jo det, og... En ting er jo at hele Norge nå har liksom blitt brådigitale. Alle er på videovarianter i alle bøtter, hva heter det for noe, alle varianter. Men en ting jeg har oppdaget nå, særlig den uka her, er at vi er litt tilbake igjen, føler jeg, til den gang vi fikk e-post. For nå er det altså reply to all i alle kanaler. Jeg får så mye mail, og det er 27 sånne messenger-grupper, og Slack, og SMS, og kanaler jeg ikke visste jeg hadde. Det raser inn, og det er jo veldig ofte grupper jeg har blitt med på, kanskje til og med startet selv, men det er også nå blitt sånn, folk skal jo ta initiativ, og det heier jeg på, altså. Heier masse på det. Man blir liksom lagt til sånne chat-grupper, og det bare kling, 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 så jeg liksom måtte skoet. Det blir litt mye, og det synes jeg vi skal tenke på. Hvis du tenker deg, for jeg ser også konturene av en del sånn reply all, og av og til så er jeg for så vidt også med på reply all, men det er hvis jeg mener at det alle sammen burde egentlig få den her, og noen ganger så flytter jeg jo på folk opp fra CC og opp til liksom tufeltet, for der bør de være. Men jeg ser også at hvis du blir medlem nå av en gruppe, av en Facebook-gruppe, og formålet med den gruppen er kanskje da litt sånn forholdsvis bestemt da. Ja. Så blir jo problemet enda større da. Hvis du plutselig skjener litt ut av de retningslinjer og begynner å diskutere noe annet, så kommer folk inn og sier, kan ikke vi bare starte en annen gruppe for å ta den diskusjonen? Og da blir det inn i granskauet mange grupper altså. Ja. Og så er det ikke bare grupper, jeg tenkte også på sånn, hva heter det for noe? Sånn, altså messenger-grupper i Facebook Messenger, fordi at folk går i gode intensjoner, ikke sant? Fordi, ja, så, men jeg tenker at man skal ikke drepe initiativet, det er kjempeflott det, og det er utrolig mye gøy å være med på om dagen, mye spennende som skjer, men det bare slo meg at nå må vi kanskje passe på litt, for det er så innmari lett, og nå er det liksom i videoer og telefon, og jeg har begynt å ringe folk også, det er veldig hyggelig, det er jo gøy å snakke med noen, jeg blir jo litt pusset. Siden du sier det, så jeg bare så en, jeg tror jeg la den ut på hanspetter.info i sted, for jeg fikk en pressemelding via bare NTB da, på ICE. Og bare hør meg ferdig her nå, hva de skriver nå. Trafikkdataene viser at de yngre sender færre sms'er og bruker mer video når de ringer, mens de eldre sender flere sms'er og ringer mer. Og det er de eldre som gjør det. Men jeg synes også det var veldig, jeg synes også en veldig sånn skjarmerende ting nå, det begynte å dukke opp litt i helgen, det er jo nå at nå liksom den neste enda eldre generasjonen begynte å komme seg på FaceTime og sånn. Og det er jo noe med at når gamle far skal, som skjelt var det, og da ble det mye sånne bilder hvor de bare så panna til gamle far, for han skal jo helt inn på telefon og lese, mens han snakker, yes, der er poden. Det var veldig mange som delte sånn bestefar på FaceTime. Da ser man hodet på toppen. Ja. Det var veldig gøy. Ja. Det er charmerende. Øvelsemester, ja. Men så, hvis jeg skal fortsette med mine ting, så var jo også en ting som har slått meg, som folk kanskje nå har fått en liten nyssa, blir jo veldig rastløs. Og nå er det jo mye innetid, og da fant jeg jo frem, og du påpekte vel at denne har du vist frem før,
Det er ganske lenge siden, tror jeg, en av de første programmene våre, men da hadde jeg ikke bygd den. Det er nemlig en skal jeg holde den frem her, kanskje? Ikke fordi, vet du hva jeg gjorde da? Nå holdt jeg den foran mikrofonen. Kan du se den? Nei. Ja. Kan du høre den? Det kan du gjøre. Det her er altså Xiaomi, det de som lager favorittstøvsugeren vår også. De har laget en, det rett og slett en sånn fikleting som du kan bygge, og så kan man rulle den. Det veldig gøy, veldig tilfredsstillende. Vi legger ut lenke etterpå hvis man trenger et litt gøyalt puslespill å drive med. Men kan den kjøpes i Norge, eller? Den kan kjøpes i Norge. Jeg kjøpte den, eller jeg fikk den faktisk, ja da, på den der Xiaomi. Der det sponsored. Jeg fikk den fordi jeg kjøpte så mye annet, ikke fordi jeg kjøpte, ikke, ja. Men den der DJI-butikken i Oslo sentrum, den jo nå delt til to, en DJI-butikk og Xiaomi, eller Mi-butikk. Der har de den. Bra. Veldig gøy. Men i samme sjangeren, og det jo litt sånn oppfordring nå til å kanskje bruke denne tiden til å lære seg nye ting, prøve nye ting, og det jo derfor vi gjør dette blant annet, så det skal vi komme litt tilbake til, men jeg kjøpte også for en stund siden, og nå må du ta på det andre kameraet mitt, se nå, det tøft, nå har vi utskremt reporter, se her. Det kult da, jeg har laget et slags live-studio med lys og tjo hei, det skal vi ikke se på nå. Vi skal se på den der. Det en Mi Rover. Og det også altså over 1000 delers slags Lego-sett. Men den jo selvfølgelig med motor og med en liten datamaskin inni og en app som du kobler til så du kan styre den. Og du kan også lære deg da enkel programmering. Så du kan programmere den til å kjøre rundt, vifte på armer og ører og rygge og holde på. Den kan dessverre ikke skyte. Det ser sånn ut, men jeg kan den ikke. Vet du hvilket programmeringsspråk den lager? Den støtter jo Python, og så har det et eget sånn veldig visuelt programmeringsspråk som nå husker jeg jo ikke hva det heter for noe, men som veldig så modulbasert, så du kan trekke ned, for det jo laget for den. De har akkurat det samme til den mye dyrere DJI roveren som du kan kjøpe, som du kanskje har sett. Ja. Og de her små dronene som ikke som DJI har laget innmaten til som heter Trello. Er ikke det? Jo, Trello. Den kan du også programmere, og da det liksom, du trekker ut en modul som move, og så velger du hvilke deler som skal moves. Bare kommentar her, den har du ikke legot sammen selv, Eirik? Nei, nå står det. Ja, Facebook user, og jeg mistenker at den Facebook useren der min sønn, for det har han helt rett i. Han bygget den, vi emigrerte jo hit, under første kriseavdeling, jeg og min sønn hadde en slags man cave på kontoret mitt. Da bygget han den, så det riktig. Credit where credit is due, som det heter? Yes. Ja, jeg bare leker med den. Henrik, som han heter, bygget den. Takk, Henrik. Bra, og du har flere ting, da? Ja, jeg har flere ting. Skal du ta meg av det her? Ja, nei, det behøver du ikke, for jeg kan ha på den nå. Det er bare gøy. Ja. Jeg skal se hva det var jeg hadde på lista mi. Jeg må bare finne tilbake litt lille ark her. Jo! Ja, og så har jeg bestilt en ny ting. Den kan vi ta en annen gang. Jeg kan legge den ut. Jeg vet, jeg jo veldig spent på om jeg nå har blitt lurt, eller ikke. Men en ny, liten, gøyal drone som har noe smartness i seg. Man kan kaste den ut, og så flyr den tilbake til deg. Og man kan leke med den, og det blir veldig gøy. Så den skal vi komme tilbake til. Men i disse dager så vi jo på video og streaming og tester sånn som vi gjør, livesending og alt med seg. Og da har vi jo oppgradert litt. En ting jo denne plattformen vi bruker nå for å være sammen uten å være sammen, som heter StreamYard. Fantastisk enkel og fin livestreamingsting for å kunne invitere inn flere brukere som man absolutt, altså har man lyst til å prøve dette, så bruk den. Ja, jeg testet en sending med Astrid Valen Utvik her for kort tid siden, som den ligger ute for så vidt på nettsiden min. Da testet jeg via gratisutgaven, og da kan du streame til en kanal, ja. Eller bare velge å kjøre opptak. Nå har jeg oppgradert da til en $25 per måned utgave, eller da $20 i måneden hvis du betaler da for et helt år. Da har du to kanaler, så nå streamer vi samtidig til
min Facebook-side og oppgradert Facebook-gruppen. Du har oppgradert til den fulle versjonen, for da kan du streame uendelig mange, eller det fire? Ja, det så mange du vil. Og i tillegg så, med det har du også, altså du kan velge den kilden, for hvis man proff, så og har egne sånne avviklingssvitter, så har den også et eget sånn API, så du kan koble til det også. Men ja, for jeg streamer jo til min Facebook-side og min bedrifts Facebook-side og YouTube-kanal, og i tillegg så har jeg noen andre programmer sammen med andre, som jeg også da kan bli administrator for eksempel på deres gruppe eller side, så kan jeg streame ditt også. Utrolig enkelt å bruke, og også fint i opptak. Jeg brukte den jo også nå til, for jeg har jo vanlig podcast, og da har jeg også brukt den til å bare ta opp lyd, selv om vi da ser hverandre når vi snakker sammen. Fungerer kjempefint. Ja, for det kan vi jo legge til at når vi ferdige og trykker oss på en broadcast, så får vi jo muligheten til å laste ned både lyd og video i ett, men også bare separat. Nå kan vi jo jukse litt, da, se hvordan det ser ut å være gjest, i og med at jeg sånn utskremt. For det vi har gjort nå, jeg har jo da fått en lenke av Hans Petter, og den har åpnet både på maskinen min, som det bildet, ja, det i midten. og så har jeg åpnet den samme lenken på mobiltelefonen min, så den kan jeg da bruke som kamera, eller hvis jeg ikke hadde hatt maskinen da. Men det jeg også tenkte jeg skulle vise, for det jo ofte et problem når man driver med sånne når man driver med sånne både opptak som man gjør mer av og videokonferanser og har møter, så sitter man jo gjerne med litt dårlig lys og det kan man gjøre noe med. Jeg kjøpte da den her Elgato, den som lyser solen min, Elgato Keylight heter den. Det en, og den står jo da, den laget for å ha liksom på det følger med stativ, det har den på bordet og den kan jeg. Jeg vet ikke om dere ser det her nå, men hvis jeg går inn her nå, så har jeg da en egen app på maskinen min, hvor jeg kan stille inn om jeg vil ha litt sånn vakkert, flatterende brunt lys som jeg har nå, så jeg ser veldig fresh ut, kommer rett fra, ja. Eller jeg kan ha sånn isblått, så blir, ikke sant, dette mye hyggeligere. Og så kan jeg stille styrken. Jeg tror den kostet rett over 2000 kroner for hele sulamitten med alt sammen. Vi legger jo vi legger ut lenker da, til det vi har pratet om, det vil vi bare påpeke, på Facebook-gruppen. Men det bare det for en stykk, ikke sant? Det en stykk, men den ganske bred og fin. veldig fornøyd med den. Så jeg bare flytter den rundt. Når jeg ikke har brukt det bordstativet, så har jeg brukt en sånn liten tripod. Den her, faktisk. Den tripoden som står her, som en sånn der selfie-tripod-ting, som jeg nå har dette Mevo-kamera vårt på. Men da er den litt lettere og mobil å ha med seg. Jeg synes den funker veldig bra, men det er lampe for å ha ganske nærme. Det egentlig laget for sånne gamere, vet du, som streamer seg selv og at de spiller. Så kan de sette den da over liksom skjermen sin, og så får de opp litt lys på seg selv når de skal legge seg ut i sånn litt vindu der nede. Ja. Så den veldig god med, og det finnes jo et uttal sånne lampeting, altså, men den var ganske nett og fin. Når du pakker sammen, så den ikke så tykk, og den ganske lett å frakte med seg. Og den siste tingen som jeg tenkte jeg skulle ta med når man først i gang, og når jeg rota litt i skuffen min, det jo å bruke. Det går jo helt fint å bruke AirPods og sånne type mikrofoner, og mikrofonene i maskinene, altså by all means, det fungerer helt greit. Men nå har jeg tatt fram en av mine gamle Blue, den første sånn podcast-mikrofonen jeg kjøpte, som jeg aldri fikk brukt, som en USB-mikrofon. Og den jo hakket bedre, selvfølgelig, så det blir litt bedre lyd. Og hvis du enda mer avansert, så kan man vel gjøre sånn som jeg vet at du har gjort noen ganger, Hans-Petter, hvor vi gjennom den der Zoom-boksen vår kan vel kjøpe en overgang også, så man kan bruke liksom ordentlig proffe mikrofoner. Yep. Men jeg la i hvert fall ut lenke, for jeg vet at disse Blue-mikrofonene, som liksom mer som konsumervarianten, den billigste de har, som visst nok helt ok og mye bedre enn maskinmikrofon. Den kostet $49. Jeg vet ikke hva den koster i Norge, men det jo ikke sånn fantastisk dyrt. Jeg legger ut lenke til den. Ja. Så det var mine How to create your own home studio. Jeg sitter jo med en Blue-mikrofon, ja. En Blue Yeti. Og det for så vidt da den mikrofonen som jeg kjøpte først, da Marius Karlsson og jeg begynte å podde med Mediapult tilbake i 2015, så den har jeg bare dratt fram nå. Da hadde jeg den vanligvis ikke i sånn ble det. Jeg hadde den vanligvis ikke på den foten her. Hadde den da liksom på sånn her
hva heter det, sånn stativ som du strekker over, akkurat som på de gamle skrivebordslampene I gamle dager. Ja. Stod liksom fast oppi der. Men det funker I hvert fall bra her nå, for det som du sier, mikrofoner, altså dårlig lyd liksom frustrasjon. Du og jeg som opptatt av kundeopplevelser, lyd ekstremt viktig. Vi kan tåle ganske mye I redusert videokvalitet, men hvis lyden suger, også, da suger egentlig alt. Ja. Og så kom det tips her nå fra, jeg ser ikke, det mulig du ser hvem det det står bare Facebook user hos meg, men ja. Tips om Ring Blitz, ja. Slash lys, som mye bedre enn den jeg har, det mye mulig, og det finnes mange fine varianter, og I mange forskjellige prisklasser også. Altså jeg har jo, jeg kan ta det kameraet satt der, det lyset jeg har, det den der lampa der. Ja. Den, det en topakk fra, ikke Claes Olsson, men hva heter det, et annet sånn svensk selskap. Altså, ja, han, Kjell & Company. Kjell & Company. Så to stykker med stativ, det da plassert på mitt kontor. Og jeg kan ikke skru på noe, for det blir alt for mye skinn, rett og slett. Men jeg kan også da... Det var det jeg synes var fint med den, for jeg så på to forskjellige varianter, og det jeg synes var fint med den her, og det mulig den Ring Blitz også som blir foreslått her, har mulighet til det, men der kan jeg liksom justere om det skal være... blått eller brunt alt jeg vil si, lys, og lysstyrken som jeg synes var veldig fint det jeg også kan bare nevne her da, når det kommer til det at vi ikke ser hvem, altså det står bare Facebook user versus hvis jeg da klikker på den her hvor det står da Christian Thomassen forskjellen på det da begrenset I StreamYard at Christian Thomassen har kommentert da på min Facebook side mens den kommentaren her kommer på fra Facebook-gruppen. Ja. Og da, altså, man skulle jo tro at det ville løst seg likevel, men det rett og slett da begrensninger fra Facebook sin plattform, og da det jo et stikkord som melder seg, og det GDPR. Ja, og det jo derfor vil jeg tippe på, fordi at de som medlem I gruppen vår, de har jo ikke nødvendigvis, det jo en lukket gruppe. Ja. Og dette går jo ut, så ja. Kult! Ok. Det var det jeg hadde, tror jeg, Tralala. Ja, jeg har satt opp et par ting jeg også. Jeg har lyst til å begynne med, YouTube også. Det ikke sånn her, jeg har oppdaget en ny tjeneste som heter, YouTube. Men, har du sett på YouTube? Jeg ser jo ganske mye på YouTube, og veldig mye av den seingen på YouTube, det på TV-skjermen I stua. Ja. Jeg liker å se på YouTube der, og da kom jeg over, for de aller fleste av oss kjenner jo til Google, og mange av oss kjenner også til DeepMind, som da var et selvstendig selskap, men som ble kjøpt opp av Google, som da utviklet AlphaGo. Og så går vi litt tilbake I tid, så var det jo veldig mange som pratet om liksom, Big Blue, da Big Blue slo Garry Kasparov I sjakk. Den siste tiden her nå, så revolusjonerte jo for så vidt Google og DeepMind da, vår egen holdning til hvor smart kunstig intelligens kunne bli. Da AlphaGo slo verdens beste Go-spiller, og Go jo et kinesisk spill, vel et av de aller eldste spillene I verden, tror jeg, sånn brettspill I verden. Vanvittig enkle regler, men vanvittig komplekst. Jeg tror, hva de sa da? Altså hvis du tar alle mulige kombinasjoner du kan spille Go, så det flere variasjoner enn det atomer I verden. Ikke sant? Uten at da snakker vi virkelig om eksponensiell vekst her. Men I alle fall, jeg kom over da en dokumentar om utviklingen av AlphaGo. Også en kamp mellom menneske og maskin. Og den dokumentaren varer faktisk I 90 minutter. Og jeg, det var en følelsesladet dokumentarfilm for han Go-spilleren, som verdens beste fra Sør-Korea. Altså, du vet jo hvordan en del sånne asiater med tanke på sånn, hvor udmykke de og hvor mye de beklager seg og så videre. Altså det var tårer av glede da han vant det ene av de fem gamene de spilte. Fordi da var det en slags sånn seier, altså det var en slags Terminator-følelse eller stemning over den hele. Så den, gitt at dere har tid til det, så vil jeg faktisk anbefale den dokumentaren. Legger ut lenke på det. Jeg går bare raskt videre her nå. Det var Trond Heggelund som tipset om Ring Blitz. Og Trond Heggelund, som vi kjenner godt, han jo alltid sånn,
mye bedre. Altså, han mener ikke at den bedre, den mye bedre. Ferdig snakka. Ferdig snakka. Vi hadde jo en seanse her for en stund tilbake, hvor jeg hadde oppgradert da til det som var versjon 11, var det det? Altså, det var i hvert fall en tidligere versjon, en forholdsvis ny, men tidligere versjon da av iPad OS, hvor man kunne da bruke iPaden som... man kunne koble med Bluetooth iPaden til en mus, og så fikk man en sånn svær sirkel som var mer eller mindre da ment for, kan du si, synshemmet, gjør det? Ja. Svaksynte. Svaksynte, kanskje. Ja. Svaksynte. Nå har vi i alle fall da med 11.4, så har liksom den tjenesten kommet offisielt, og det betyr at jeg kan koble da til musa mi, jeg kan koble til trackpaden min, jeg kan koble til tastaturet til MacBooken min og så videre, og det her fikk jeg jo testet virkelig ut her forleden dag, for jeg leverte inn MacBooken til å få byttet av batteri. Tenkte jeg, svarte, skal jeg bare sitte med den lille her og jobbe nå, eller kan det tenkes at jeg kan da bruke USB-kabelen her, koble den til min LG-monitor som min MacBook er koblet til, kun en kabel, så den USB-C-kabelen går da fra monitoren til Mac'en og får da strøm til Mac'en, samtidig som den da mater tilbake fra Mac'en til skjermen, selve skjermbildet. Mm. Det funket jo med det her også. Plutselig så hadde jeg da iPaden oppe på min 28-tommer, med mus og med tastatur. Det jeg dog bare vil si, uten at vi skal gå alt for mye på det, det er jo at en del vil, altså hvis du går inn på YouTube eller leser, hva heter det, TechRadar eller TechCrunch eller The Verge eller Engadget og så videre, så er det ganske mange som er liksom ivrige nå på at iPaden har virkelig blitt en datamaskin. Mm. Det har den ikke, synes jeg også. Men den begynner å nærme seg. Ja, men jeg kunne ikke falt meg inn å fjerne Mac'en og erstatte den med en iPad nå i dag, selv om jeg kan koble den på en stor skjerm og det ene etter andre. For det er fortsatt en del tjenester som ikke funker, blant annet StreamYard for eksempel. For det lovte jo Apple her sist, at når de da skulle oppgradere til iPad OS, så skulle det være en spesifikk opplevelse som var tilnærmet lik Mac'en. Men da jeg startet StreamYard fra Safari-appen, så fikk jeg beskjed om at jeg måtte starte da StreamYard fra en laptop. Så tenkte jeg, kanskje de har blitt flinke da med Chrome webbrowseren til iPaden, men da jeg startet Chrome-appen, altså Chrome-browseren til iPaden, så fikk jeg beskjed om å gå da inn til Safari, og så videre da til Mac'en, som et eksempel. Mm. Ellers så har jo Apple også da lansert en ny iPad. Selvfølgelig, alt er mye raskere. Det som var kanskje den største forskjellen, for uten at liksom bedre batteri, bedre prosessor, bla bla ukebla, det er jo at den nye Mac'en har jo fått da tilsvarende kameraer som iPhone 11. iPhone 4. Bedre kamera fra iPhone 4! Og da har de blant annet inkludert, jeg vet ikke om det er på din iPhone 11, men de har inkludert da i det kameraoppsettet LiDAR, altså LiDAR-scanner, som da kan måle avstander. Husker jeg ikke i farten hva LiDAR står for, men det er liksom, man bruker det blant annet for å måle avstander, og det er jo nettopp for å kunne bruke den i større grad da til AR, avansert AR. Ja. Det de derimot ikke har gjort, til tross for at du da har så vanvittig kamera, det er at de har ikke lagt av til, for altså, når du da kan måle avstander, så kan du måle dybde, og da burde det vært mulig på den nye iPaden å kjøre portrettmodus på det kamera bak her. Ja. Det er altså da ikke mulig, så enn så lenge så kommer jeg ikke til å oppgradere fra min iPad Pro 11-tommer 2018-modell, og i hvert fall ikke nå i disse koronatider. Det var bare en som sa at den synes det var godt å høre stemme nå. Jeg ser jo ikke hvem det er, men det gjør sikkert du. Nei, jeg gjør ikke det, ikke når du kommer fra her, men jeg kan jo ta den opp. Godt å høre pratingen deres mens jeg jobber. Ikke sant? Det er koselig. Ja. Hvis det er, Ola, skal vi gjette på, kan det være Salvador Bahia? Salvador! Hvis det er det, Ola Salvador! Ola Salvador! Vi har jo faktisk, kan jeg bedrive litt reklame? Ja.
Vi har jo Salvador og jeg jo med Jørn Slotten og en børning til, og har jo en slags premiere på et litt sånn kompakt foredragskonsept online I morgen, for de som vil. Det heter midlertidig stengt, men åpent. Det var ikke Salvador, det var Christian Brostad. Det veldig deilig at vi har en sånn skyggeperson som nå sitter og forteller oss hvem de for de ser det. Jeg tror jeg, det veldig vakkert, ja. Men all, vet du hva, da skal jeg også drive litt reklame, for de som ikke vet hvem Christian Brostad han da kommunikasjonsdirektør I Atea, og vi som opptatt av teknologi, Atea I hvert fall opptatt av teknologi, og da har jeg lyst til å reklamere for podcasten til Atea, for den ikke bare den bra, men den forbanna viktig, og den har blitt enda viktigere nå I disse tider hvor vi da, og nytt bøssord, tvangsdigitaliseres. Tvangsdigitaliseres. Her ser jeg det, Jeg går over til et nytt produkt, ja, for vi fikk en kommentar, en henvendelse, et spørsmål her forleden dag på Facebook-gruppen om vi kom til å si noe, eller hva vi tenkte om den nye Remarkable. Og mens vi da inne og holdt på å si skryter av norske Atea, så kan vi også da skryte av norske Remarkable. Altså for de som ikke vet, dette da Remarkable, norsk skrivebrett, skråstrekk lesebrett. Og den her kjøpte jeg, kan det være noen år siden jeg kjøpte den, 3 år siden tror jeg det. Og jeg bruker den fortsatt, ikke så mye som jeg skulle ønske. Årsaken til det tror jeg de da har fikset, håper jeg da, I den nye Remarkable, som da enn så lenge ligger ute med 1400 kroner I rabatt, 3990. Den her, da jeg kjøpte den med den pennen, og den mappa, og USB-kabel, kom på nesten 8000 kroner. Og det synes jeg var for dyrt, for det jo liksom prisen av en iPad Pro på mange måter. Og så tenkte jeg tok liksom lakmustesten, for kona mi, altså nå skal ikke jeg si at kona mi sånn negativ til teknologi, men jeg synes det ganske greit. Hvis hun synes det dritfett, så det fett. Men jeg sånn nordlending, født skeptisk. Ja. Så jeg ga den til henne da jeg hadde kjøpt den, og så satt hun og skrev litt på den, og så sier jeg, ja, hva synes du? Nei, hun synes den var bra, jeg skal ikke leke noe sånn her nordlandsdialekt her nå, tromsdialekt, men hun synes den var bra. Så sier jeg, ja, hva tror du den koster? 800 kroner, tenkte hun. Oi. Og da tenkte jeg, shit, da har Remarkable et problem. Men nå som da den nye utgaven ligger da på 3990 kroner, inkludert da mappe og penn, og den pennen her jo da ikke magnetisk, så den må da ligge her, mens den nye utgaven, den har du jo da laget magnetisk, så den minner litt mer om den her, iPaden, bare at den tynnere, og så har de fikset det jeg synes var kritisk, for jeg synes batteriet var dårlig, 3 ganger bedre batteri står det, ikke minst lades den også opp da mye raskere, for nå har de kommet av med USB-C, veldig bra. 30% tynnere, altså det ganske rått da, I seg selv, for 30% tynnere enn det her, ganske tynt. 30%, det en tredjedel tynnere enn det her. Ja. Så det eneste det står og faller på for mitt vedkommende, det for det rett og slett da det lyset som her, altså det at du da kan ligge på senga for så vidt og lese bok på det her, bortimot helt umulig, for det for dårlig lys. Jeg kan ikke zoome inn på den her, I hvert fall kunne jeg ikke det siste gang jeg sjekket. Jeg kan ikke zoome inn PDF-dokumentet for å kunne lese det bedre, og sånn sett da gjøre notater I det. Så hvis det har blitt forbedret det også, da blir jeg veldig glad. Og jeg tok jo da kontakt med en av de jeg kjenner I Remarkable I dag morges, og lurte på, kan jeg være så snill få lov å låne en ny Remarkable for å teste den? Og det jobbes det med, så liksom, fingers crossed, kanskje jeg kommer da tilbake igjen neste torsdag, og da kan vi faktisk da si litt mer konkret om kvaliteten har hevet seg tilstrekkelig til at jeg vil anbefale, ikke bare å oppgradere fra den gamle, men I det hele tatt det å kjøpe en Remarkable for skriveopplevelsen. Altså, skriveopplevelsen helt sjuk. Så ta den inn til mikrofonen her nå. Hører du? Høres ut som om du skriver på papir. Ja, det er det nærmeste jeg kommer til penn og papir også. Og den litt som sånn gitarkjøtt, nei. Ikke sant?
Og så hadde jeg, jo, jeg husker jeg skrev her på Facebook I den, I det egentlig da koronakrisen slo inn sånn skikkelig, og da koronavett for merkevarer ble etablert som en Facebook-gruppe for å gi råd til hvordan bedrifter og merkevarer bør forholde seg til koronakrisen, da kom jo Pornhub opp med et aldri så lite genialt markedsføringstriks, vil jeg påstå. For da ga de bort Pornhub Premium til alle italienere. Mm. Og nå kan jeg jo da glede alle som ser og lytter at nå har også da Pornhub Premium kommet til Norge gratis I disse koronatider. Så hvis ikke du sitter og ser på oppgradert live, så vet du hva du kan se på. De har jo for øvrig veldig, veldig gøyal statistikkside, Pornhub. De har det. Og ja, hvis du sjekker Altavista, nei, ikke Altavista, nå skal du høre her, nå ble jeg gammel. Hvis du sjekker Alexa, ikke da Amazon ja. Alexa, men Alexa-tjenesten, som for så vidt kjøpt opp på Amazon også, så får du oversikt over de mest populære og mest brukte nettsidene I Norge, og der kommer jo Pornhub skyhøyt opp. Det var veldig gøy, en som la ut her for det jo kanskje et års tid siden, som gjorde noe research I forbindelse med et prosjekt og skulle se på de mest brukte nettsidene I Norden. Og da, I nesten alle land, så var det Facebook, YouTube, Pornhub. Det kom ja. Liksom før, ikke fra at I Norge så var vi litt mer opptatt av, nei, vi var mer opptatt av Pornhub enn været. Yr Pornhub. Du, jeg fikk akkurat en melding her fra... Jeg fikk akkurat en melding her nå fra Remarkable, som sitter og ser på. Og jeg behøver ikke å nevne hvilken person det for det kan jo plutselig være at han eller hun eller hen får en del henvendelser. Men vedkommende da skriver, ser deg live nå, det greit nok. Men vi snakker nok utlånsenheter først om et par måneder, så neste torsdag ikke aktuelt. Men det greit å være frem på. Ja. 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 Og da kan jeg... Ja, da får jeg bare si det igjen da. Jeg gleder meg ustyrtelig mye da, kjære Remarkable, til å teste ut Remarkable 2. Heia Norge og heia norske selskaper, og ikke minst da heia norske startups. Ja, jeg så for øvrig Remarkable delte et fantastisk bilde nå fra en eller annen pressekonferanse, eller hva det var for noe, fra Facebook og godeste Mark Zuckerberg, som da satt på pressekonferansen med Remarkable. Og det gøy. Det ja. Veldig gøy. Det veldig gøy. Kjempebra. Skal vi si oss fornøyde med dagen? Ja, dagen I hvert fall sendinga. Dagen jo ikke på langt nær over. Men det bare gøy. Til neste gang skal jeg øve på å finne ut liksom, hvordan skal jeg sitte sånn at dere ser da monitoren min I brillene hele tiden. Ja, ser du. Det faktisk ikke monitoren. Det Hans Petter prøver nye briller med skjerm I brillene. Så vi ser baksiden av nettsidene til Hans Petter. Ja. Som han har I... Ja, nei, det var tull. Og de brillene her, det Ray-Ban-briller, og de kjøpt på extraoptical.no, ikke sponset. Igjen, støtt norske selskaper, støtt norske selskaper, støtt norske selskaper. Ja. Ray-Ban, blant annet. Ja, støtt norske selskaper.no. Men vi snakkes snart igjen. Oppgradert live tilbake torsdag om en uke. Det det. Det klarer jeg ikke. Live long and prosper. Shalabais. Hallo. Hej då.